liten plate. 3x4. Bash. Jo, hva skjer da? Det er min fra Ungstrøm, og for 8 måneder siden så viste jeg dere noen spillere jeg kan spille, og så for 4 måneder siden så viste jeg noen andre spillere jeg kan spille, og nå, 4 måneder etter forrige video, skal jeg vise dere nok en gang spillere jeg kan spille. I dag har jeg 3 spill. Som vanlig er de free to play, så det er kult, det liker vi. Jeg skal ikke snakke så mye mer nå, så let's go. Ok, den første appen er sånn type 2-i-1 kombo. Så egentlig så er appen en sånn snakkeapp som man kan bruke til å snakke med en som er gamer. Og når man laster appen så inkluderer den noen spill som billiard. Men vi brukte den til å spille sjakk. Så vi snakket gjennom appen mens vi spilte sjakk. Som også er gratis hvis du laster den ned. Sjakk er gøy. Så det kan du spille med vennene dine. Når du skal spille, er det bra å kommunisere med kompisene dine. Mens du gamer, da burde du bruke appen Bunch Video Chat and Games. Må ikke lage bruker heller, bare logg inn via Snap. Du kan også legge til vennene dine via Snap, lett som en plett. Og det er helt free! Som Ulle Bulle Tulle sa, det er helt free, og du trenger bare logge inn med Snap. Så det kommer opp sånn Bitmoji. Og så kan du invitere venner til sessions gjennom Snap. Easy. Neste app ut på banen er COD Mobile, som også er gratis, men det er 18-årsgrense, så liksom. Hvis du kan spille liksom hvis du vil liksom, men det er sikkert ingen som bryr seg egentlig nå som vi er i 2021. Men ja, det er free. Du kan spille mange forskjellige game modes. Vi spilte Frontline eller noe, og så spilte vi Battle Royale, og vi blastet folk. Kvaliteten er overraskende bra for å være mobilspill, og jeg spilte med min iPhone 7, eller ikke nå da, men jeg spilte med min iPhone 7, så liksom, den blir støttet av mange generasjoner liksom. Så det er good, må sjekkes ut altså. Ok, siste gamet for denne gangen er League Wild Rift. Jeg ser at dette her er basically samme video som forrige gang. Jeg bare promoterer nye spill, eller nye versjoner av spillet. Fordi sist gang snakket jeg om COD Warzone og League og sånt. Og nå snakker jeg om COD Mobile og League Mobile. Jeg vet ikke. Men det er flere som har mobiler enn PC'er, så liksom, det her fungerer for de fleste. Så forskjellen mellom COD Mobile og League Mobile og PC-versjonen er vel at den er litt vannet ned for at den skal fungere på mobilen. Det er mye bra, og så er det mye som mangler da. Men ja, det var alt jeg hadde for denne gangen. Husk, det er mange gratis spillere jeg kan spille. Og stay safe, og ikke bruk så mye penger på unødvendige ting. Det er det jeg har å fortelle dere. Vi ses neste gang. Vi ses om 4 måneder.